Ok. Velkommen igjen. Det har vært en hard uke for dere, eller? Relativt mye stoff, spesielt fra statistikk, regner jeg med. Ja, vi skal fremdeles kjøre litt light, litt på grunn av det. Det er en rolig start, så vi er samkjørt. Litt informasjon. På mandag kommer den totale kjøreplanen i faget. Jeg har lagt ut på Facebook også at jeg gjør det da. Kommer til å koordinere tett med statistikk 2 i forhold til øving og innlevering og sånne ting for å balansere arbeidsmengden for dere. Så det er veldig lurt å følge flyten, for hvis ikke så kommer plutselig to øvinger samtidig, sant? Og både hans øvinger og mine øvinger kommer til å være lange og store og masse å gjøre, sant? Så det er lurt å jobbe i en jevn flyt her. Selvfølgelig er det også lurt å komme på øvingstimene når de begynner å bli aktive, da. Første øving kommer ikke i neste uke, men uka etterpå. Altså, jeg kommer til å legge ut øvinga rundt fredagen, neste fredag. Og da får dere relativt god innleveringstid på den første øvinga. Slik at dere kan koordinere og komme i god rytme i forhold til statistikk 2. Eller statistikk heter det her. Jeg sier statistikk 2, men det er statistikk. I tillegg, powerpointene som vi kommer til å vise kommer alltid til å være kortfattet, stikkordsbasert og ikke beregnet for pensumlesing. Det er beregnet for å lett huske, ikke sant? Stikkord som man kan huske, som man kan bruke for å repetere stoffet eventuelt for seg selv. Jeg legger dem ut, selvfølgelig, men det kommer, som sagt, kompendium, og første kompendium kommer også på mandag. Og de kompendiumene, det er det som er beregnet for at dere skal lese gjennom pensum, sant? Så det som står i kompendium, eventuelt det som kommer på øving, men jeg vil aldri avvike i forhold til teori, kan hende at vi går litt lengre i selve regneoppgaven, men det er naturlig. Men vi avviker ikke fra teorien, så det betyr at kompendium vil være pensum i faget. Og som sagt, første kommer på mandag. Så da, alt som vi skriver på tavle, for eksempel, av teori, eventuelle øvingsoppgaver, står også i kompendiumet. Så det betyr med andre ord, om dere ønsker å skrive notater eller ikke, det er opp til dere. Det har noe med læringsprosessen. Når jeg var student, så likte jeg alltid å skrive notater, for da har det et eller annet som dett opp i huet på meg. Men det er da individuelt. Dere har det samme stoffet i kompendiumet. Så hvis dere liksom vil heller følge med, la være å skrive notater, så er det fullt mulig. Men absolutt 95% av hele faget foregår på tavla. Noen powerpoints kommer til å litt mer i starten, men etter hvert så kommer det til å bli mindre og mindre powerpoint, kanskje 1-2 slide per time. Så det er masse tavlelæring, og jeg anbefaler jo bare for læringsprosessen at man skriver notater i tillegg. Men dere har ikke nødt til å gjøre det. Det er det som er klue her. Ok, er det noen spørsmål nå før vi begynner bare? På ting man lurer på? Send gjerne også spørsmål på Facebook eller Fronter eller mail. Tar godt imot enhver feedback, ting vi mangler, ting dere er vant til som ikke plutselig tar med. Det må dere si fra om en gang, ok? Åpent for slikt. Ok, da kan vi begynne. Jeg tenkte at vi kunne repetere litt hovedpunktene fra forrige time vi hadde. Og vi snakket om beslutninger.
Og vi snakker om det å planlegge betyr å ta beslutninger. Men hvis man ser på en bedrift i en helhet, og kanskje også hele verdikjeden til bedriften, det betyr altså at vi tar med både kunder og leverandører, så er det svært stort spekter av beslutninger som må tas. Og det store spekteret gjør at man kan ikke finne et sånt et stort system som skal håndtere alt. Vi er nødt til å splitte og herske og dele det opp i fornuftige biter. Og måten man deler opp i er, vi ofte snakker om strategisk, og så snakker vi om taktisk. Og operasjonelt. Nå tok jeg bare og repeterte det som står der, men det har en hensikt. Og denne oppdelingen er ufattelig sentral i faget. Den kommer tilbake igjen til dere hele tiden. Så det er viktig å vite hvilke beslutninger som ligger under hvert nivå. Så vi, ofte så kan vi si strategiske beslutninger, men vi kan også si at vi jobber på strategisk nivå. Samme måten å snakke om. Strategisk nivå, strategisk planlegging, strategiske beslutninger. Vi snakker egentlig om en og samme ting. Det er bare forskjellige ord på samme ting. Derfor så skriver jeg egentlig ikke helt hva som kommer bak her. Skriver bare strategisk, taktisk og operasjonelt. Og jeg kommer til å bruke disse ordene om en annen. Av og til så sier jeg nivå, av og til så sier jeg planlegging, av og til så sier jeg beslutninger. Det betyr en og samme ting. Bare så det ikke blir noe forvirring der, ikke sant? Tenkte vi kunne repetere noen stikkord rundt dette her. Strategisk. Noen som husker litt hva det handler om. Hvilke beslutninger var det man tar da? Anyone? Hvilke beslutninger er det vi tar? På det strategiske nivået. Det skal være veivisende. Ledelsesbeslutninger, riktig. Det er på ledelsesnivå, det er riktig. Ledelsesnivå. Andre kjennetegn. Gjør det her for at vi skal prøve å huske det, ikke sant? Helt lov å kikke på PowerPointen fra før. Men litt av klue er at jeg ønsker at vi skal begynne å huske dette her fra et tidlig tidspunkt. Strategisk er på ledelsesnivå. Høy aggregering er for eksempel en annen ting. Hva var det aggregering stod for? Noen som husker det? Ordet samhandshandling. Sammenslåing, ja. Riktig. Hva er det man slår sammen da? Ja, riktig. Du tar alle produktene for eksempel og slår dem sammen i en bolk. Coca-Cola Company, den produserer brus, sant? Det er kanskje på det høyeste nivået. Høyeste aggregeringsnivået. De har jo forskjellige typer, både størrelse og smak. Men en høy aggregering kan være at vi sier at okay, vi produserer brus. Hvor mange liter brus er jeg nødt til å lage i året? Kan være en aggregert beslutning, sant? Da sier vi ikke hverken hvor mye cola vi skal lage, hvor mye Fanta vi skal lage. Vi sier bare hvor mange liter brus skal lages i løpet av året. Det er en form for aggregering. Og dette begrepet er fryktelig viktig, for det kommer igjen hele tiden.
En annen form for aggregering er tidsperspektivet. Vi aggregerer over tid, det vil si altså at vi ser på en lang horisont, sant? Vi snakker ikke om uker her lenger. Vi snakker om en lang horisont. Det jeg er vant til, det minste horisonten som jeg har sett når det, som har kommet under strategisk, det er et kvartal. Det vil si at du begynner ikke å aggregere over en tidsperiode som er mindre enn et kvartal. Så da, altså, det betyr for eksempel, ja, hvor mye brus skal vi produsere i løpet av neste kvartal, sant? Det er et typisk strategisk spørsmål. Og opp til 5 år. Så dette er et stort spenn i tid, avhengig av hvor viktig beslutningen er, og hvor, på hvilket nivå den ligger i. Det kan også for typisk se det på investeringsnivå også. Ikke sant? Det betyr kapasitet, for eksempel. Kanskje vi ønsker å utvide kapasiteten. Et nytt lager, en ny maskin, den type spørsmål. Og det er jo gjerne en langtidsinvestering, går over flere år. Ok. Det taktiske er typisk mindre aggregering. Men fremdeles aggregering. Typisk på produktfamilier. Vi slår sammen produkter, men vi slår ikke alle sammen, sant? Vi slår sammen en familie av produkter. Alle halvliterer, ikke sant? Alle 1,5 literer. Og dette her er hele tiden valg som bedriften er nødt til å ta. Hvilke produktfamilier har vi? Typisk horisont er fra 2 til 1 måned. To uker, sa jeg det. To uker. Det er en måned. Mens de operasjonelle nivået, hva betyr det at det heter operasjonelt? Det er noen som har tenkt over det ordet. Noen som har tenkt over, hva mener du med operasjonelt? Det betyr noe vi gjennomfører, sant? Vi gjennomfører noe. Og det er typisk på operasjonelle nivået, det er gjennomføring av planer. De to øverste nivåene omhandler veldig mye planlegging, mens det nederste nivået omhandler faktisk gjennomføring. Faktisk rekkefølge vi skal produsere colaene på. Cola eller Solo først i dag, mon tro? Ja, Solo er ikke Fanta, er det vel. Gjennomføring fra 1 dag til 2 uker, cirka. Typisk. Er horisonten. Og her skjer det ting hele tiden, og vi har nødt til å ha styring på produksjon. Så her kommer styringsbegrepet inn i faget også, på det nivået der. Det er der vi styrer bedriften. Så her på det nivået der er det ikke bare planlegging, men også produksjonsstyring. Overvåking av produksjon, gjennomføring av produksjon. Ok. Det var en liten repetisjon. Jeg repeterer det litt fordi at jeg ønsker at det skal falle godt inn.
For da slipper vi å repetere det gjennom hele kurset. Ok, da skal vi ta et steg videre. Og jeg ønsker å snakke om det jeg kaller for verdensbildet innen lager- og produksjonsplanlegging. Så dette er viktig. Dette er veldig, veldig viktig å gjenspeile hele dette kurset her. For enhver time vi har, enhver ting vi gjør i dette faget her, så skal vi kunne assosiere det med en eller annen plass i det verdensbildet her. Det skaper oversikt, og vi vet hva vi holder på med. Bildet er relativt komplisert. Ser dere dette her, eller skal jeg zoome litt? Zoome. Skulle gjerne lært meg å zoome. Litt bedre nå. Er det ok? Dere ser? Ja, ikke det skrudd av. Det der? Ja. Noen som vet, skal vi se. Ja, det skal ikke være. Gikk det av? Skal det være et lyspanel foran her? Lys. Tavlelys. På hav. Hjalp det? Litt? Bra. Vi cuddling in the dark. Ja. Vi skal likevel gå gjennom bit for bit her. Så ikke prøv å lese detaljene nå. Men se heller de store trekkene i det bildet her. For vi skal gå gjennom dette her brick by brick. Det som er viktig er at dette her kalles på engelsk et manufacturing planning and control system. Det er standardordet for det bildet dere nettopp så. Manufacturing planning and control system. På norsk, tja. Jeg vet ikke helt. Det er ikke noe godt ord på norsk. Produksjonsplanlegging og styringssystem er det beste ordet jeg kan komme på. Så dette, det bildet dere nettopp så gjenspeiler et system som faktisk finnes i de aller, aller fleste bedrifter. Det som er viktig å være klar over er at dette her er et generelt system. Mener, som betyr at vi skal kunne bruke det systemet her på enhver bedrift. Og det er jo fint, sant? For da har vi noe å gå etter. Men en gang man kommer til en bedrift, så tenker du på dette systemet her, og så prøver du å tilpasse bedriften slik at den passer inn i det systemet der. Ok? Det er typisk implementert i såkalte ERP-systemer. Og det er et ekte IT-system. Et MPC-system er mer et logisk system, sant? Beskrivelsen av et system. Mens et ERP-system, det er et faktisk IT-system,
som leverandører, som for eksempel SAP, M3, Agresso, Visma. Har dere hørt om disse systemene? Ja. Alle som går inn i en logistikkbedrift møter disse systemene her. Og i en av modulene der heter gjerne Supply Chain Management. Stor modul i et sånt system. Alle disse systemene følger det verdensbildet vi har. Absolutt alle følger det i en eller annen form. Selvfølgelig har det varianter, men den røde tråden gjennom hvordan systemet er oppbygd er den samme. Den følger MPC-strukturen, og det er den vi skal gå gjennom i hele faget. Så hvis dere er ute etter en fagplan, så har vi på en måte allerede sagt det. Vi skal gå gjennom hver bit i det bildet dere så, forklare hvilke logistikkspørsmål er det som dukker opp der, hvilke beslutninger er det man skal ta, og hvordan er det man styrer bedriften derfra. I tillegg, hvilke modeller er det som ligger i grunn for hver enkelt bit i verdensbildet. Vel, det har en hensikt. Hvorfor skal vi lære å bruke et MPC-system? Og målet med et MPC-system? Vel, det har en planleggingsmål. Og det er jo at vi skal sette bedriften i stand til å ta best mulige beslutninger. Det er mål nummer én med et sånt system. Best mulig. Hvis dere husker hva målsetningen med hele faget er, så var det akkurat det samme. Vi skal lære å ta best mulige beslutninger, og vi snakket litt også om hva er det som er en god beslutning. Jo, en god beslutning er gjerne i forhold til et måltall, for eksempel kostnader, leveringsgrad, produktkvalitet, kundefornøydhet. Mål, forskjellige mål på hvordan vi sier at en beslutning er god eller ikke. Og det er da den planning-delen i et sånt system. Men vi har også en styringsdel. Det ordet er ofte gjerne kalt management i engelsk. Hvis man leser bøker og sånn, så er det styring betyr management. Og det er da å sette bedriften i stand til å gjennomføre planene på best mulig måte. Så det er to aspekter i dette faget her, sant? Det ene aspektet er å ta de gode beslutningene, det neste aspektet er å gjennomføre dem på best mulig måte. Shit happens all the time, sant? Og vi er nødt til å gjøre endringer underveis i forhold til planen, sant? Dette er styring. Dette er styringsdelen. Og det verdensbildet vi så innledningsvis, det har som hensikt å sette oss i stand til å gjennomføre de to oppgavene på best mulig måte. Og det er et gjennomført system, gjennomprøvd i 20 år i hvert fall gjennom ERP-systemer, og har da kommet fram til en standard som vi skal gå gjennom nå. Da kan jeg zoome. Da tenkte jeg at jeg skulle ta for meg, ja. Først så vil jeg vise bare en ting, skal vi se. Oi. Ok. Ser dere disse stiplede linjene som går tvers over? Hva tror dere det står jo til høyre da, altså. Men hva tror dere de betyr? Det er boundaries, sant? Det er grenser mellom forskjellige moduler i et sånt system. Men hva tror dere den stipla linja som går tvers over, to av dem, hva betyr det? Noen som har en idé? Ja, vi snakker om beslutningshierarkiet.
Sant? Det var det vi begynte med innledningsvis. Ser vi en beslutningshierarki her? Det gjør vi. Hvis vi ser til høyre her, så ser dere det at vi har delt opp hele systemet ved hjelp av de tre beslutningshierarkiene vi har snakket om. Så et MPC-system tar tak i nettopp det beslutningshierarkiet vi har snakket om, og deler inn moduler for hver av dem. En modul har en spesiell oppgave i helhetsbildet, sant? Så alle de forskjellige nivåene vi har, alle de beslutningene som kommer her, kommer da tilbake igjen i MPC-systemet, og er da delt opp sånn som dere ser. På strategisk, som er på topp selvfølgelig, taktisk i midten, og operasjonelt nivå i bunn. Nå tenkte jeg at jeg skulle gå gjennom hvert enkelt ledd i relativt introduksjonsnivå da. Så det er en introduksjon til hver modul på hvert nivå. Og så skal vi gå gjennom hver av dem resten av faget med mer konkret og detaljert på en mer konkret og detaljert måte. Så på en måte, dette bildet setter på en måte rammeverket for hele faget. Og det er litt av grunnen til at jeg tar opp også dette bildet. La jeg bare... fjerne her. Jeg har lært å skrive veldig stort, nemlig. Jeg fikk klar beskjed om det. Hvis det ikke så forstår ingen, så ser ingen hva som står på tavla på... videoen. Men det er litt uvant for meg da, så det kan hende at de bommet fryktelig med sånn layout-messige ting på tavla, og da får dere bare bear with me. Jeg skal prøve å bli så flink som mulig. Men la oss nå ta på det strategiske nivået først. Og da har de noe som kalles for, og nå bruker jeg de engelske ordene, ok? For at så norske ordene blir så himla rare, og gjerne så bruker man også de engelske ordene i den norske sammenhengen. Nå, der det er fornuftige, gode norske ord, så kommer de til å bruke det. Men der ikke har noen gode norske ord for det, så bruker bare det engelske. Håper det er greit. Hvis jeg finner gode ord med tid og stund der, så skal jeg bruke dem. Tar også imot gode forslag for dere hvis dere føler at man har en god idé på det. Dette kaller det første nivået, nei, det første modulen kalles demand management. Ok. Så står det under da, forecasting. Godt norsk ord for dette her er styring av etterspørsel. Management betyr ord er styring, demand, etterspørsel. Dog synes ikke det er et veldig godt ord. Men her skjer det da det vi kaller for prognostisering. Prognostisering, som er det samme som forecasting på engelsk. Er noen av dere kjent med det der? Når vi sier ordet forecasting, så tenker vi på weather forecasting, sant? Man spår været. Og det er det samme her, sant? Bortsett fra at vi prøver ikke å spå hva været vil gi, vi prøver å spå hvor mye vi kommer til å selge i fremtiden, sant? Så i den modulen dere ser der, demand management, som kommer på et strategisk nivå, så er en av hovedoppgavene er å lage prognoser.
Men och hvis man ser nå, så går det, ser dere at det går to piler her. En til aggregert produksjonsplanlegging, som på den øverste, den der. Men så går det også ned til noe vi kaller for produksjon, masterproduksjon. Det betyr på mange måter at man kan ha flere forskjellige prognoser her. Så vi prognostiserer over et relativt stort aggregert nivå. Sant? Hvor mye cola kommer vi til å selge de neste måneden? Eller det neste halvåret? Sant? Det er på et høyt aggregert nivå. Så dere ser da at disse begrepene vi snakket om, de kommer tilbake igjen. Hvorfor bruker vi å gjøre det sånn? Jeg har noen idé. Hvorfor slår vi sammen familier? Ta for eksempel Brunvoll, som driver på med, som leverer propeller. De har gjerne familier av propeller. Jo, de har for eksempel noen som er to, du vet, det har en sånn tunnel da, ikke sant? Der propellen skal være i, så er det gjerne diameteren. Akkurat 2 meter, sånn cirka sånn her. Eller den kan være 1,80. Eller den kan være 1,60, som er en liten en. Og så kan den være 2,50. Dette er en familie av trøstere. Ja. De ser akkurat likadan ut, bortsett fra at selve tunneldiameteren er forskjellig. De har da lagd en familie ut av dette, og når de skal da prøve å forutse, ja, hvor mange trøstere kommer vi til å selge det neste året, sant? Så slår de sammen tallene for den familien. De tenker i prinsippet at dette er en og samme trøsteren. Hvorfor gjør man det, tror dere? Hvorfor er det hensiktsmessig når vi skal prøve å forutse fremtiden? Noen som har en idé? Eller dette er statistikk, og vi kommer til å, når vi kommer, denne modulen her kommer jo relativt kjapt, så det er noe av det første vi kommer til å snakke om i neste uke. Det handler om statistikk, og det mest fundamentale begrepet i statistikk, det er usikkerhet. Ordet usikkerhet, hvor usikre er vi? Hvis Brunvoll sier ja, vi skal selge 200, nei, 100 av den familien der neste år, tallet 100 sier, ikke sant? Du vet ikke hvor sikkert det er, hvor mye skal vi stole på det? Hvis de hadde disaggregert alle produktene sine og sett på produkt for produkt, så ser du at det er store svingninger. Hvis man tegner opp et koordinatsystem hvor du har sett på et år, og så ser du på eksempel på hvor mange slike trøstere innenfor den familien, hvor mange solgte vi i løpet av fjoråret, sant? Vi må jo bruke historiske data når vi skal forutsi noe. For å forutsi fremtiden, så må vi bruke fortiden. Så la oss nå si at de har tre forskjellige trøstere da, i en familie. De har den på 202 meter, den på 1,80 og den på 1,60. Ok? Så tell dem opp bare. Hvor mange solgte vi, og når kom ordren, sant? Jo. Der var det litt. Så mange solgte vi. Her er antall. Antall solgt. Sånn. Nå viste jeg den for 2. Ok? Så tegner vi opp den for en, og da ser dere da at hvis vi tegner
så det här nu. Så ser du det att variationen är hög, ser du det? Så nu är vi inne lite in i statistiska världen här. Ska snacka om lite grann det efterpå så. Siden dere har statistik. Utanför. Men här ser du det att typisk när du ser på en speciell produkt, ett specifikt produkt, så är svingningen höje, sant? Vi säljer ju inte så himla mycket av dem, så det varierar i löpet av året. Så tänker vi upp de andra. Sånn. Så tegner vi opp den. Sånn. Ok? Det var de på 1,80, sant? Da har vi dekket to av alle tre i familien. Tar vi det her. Sånn. Nu blev det här ganska uryddigt. Skulle gärna ha bytt färger, men det är lite poängen också. När jag tecknar in tre olika produkter in i en och samma grafen. Vad tror du sker hvis vi summerar dem här sammen? Säger att det var bara ett produkt. Hvordan vill grafen se ut hvis vi summerar tar summan av dessa här för varje månad? Detta var tänkt på varje månad då. Är det någon som har en idé? Pengar till? Ja, det ökar antalet riktigt. Det är ju det är sant. Men hvordan vill detta är ju då det aggregerade. Är sant? Det betyder att vi har bara ett produkt men vi tar summan av, ikke sant? Som du ser vi får ett högre tal. Men hvordan vill spredningen vara? Vill det vara sån? Ja. Blir mer jämnt, ja. Det är riktigt. Det är viktigt. När det blir mer jämnt, vad sker med osäkerheten då? Den blir mindre. Det är grunden till att vi driver aggregering. Vi fjärnar osäkerhet. Sant? Prognosen vår blir säkrare. Här är det osäkert som bara det, sant? Hvis vi ska se nu om hur det blir nästa år baserat på det virvaret här, ingen aning. Men nu vi tar summen av dem. Så vill det se ut sånt som det här, sant? Tallet är större som du påpekte, men spredningen hoppa här är mindre. Så då kan vi säga att ja, han går nog en slags längs en linje här då, inte sant? Visst? Här ser du effekten av det vi kallar för aggregering. Fjärna osäkerhet. Och vi kan stole på talet lite mer. Så vi har ett högt aggregeringsnivå. Snacka om familjer av produkter. Och pröva att finna ut hur mycket vi ska sälja av vart av dem av var familj. En annan ting som är viktig med demand management. Tar gärna emot goda förslag för ett gott ord för det då, men okej, förelöpig så är det det. Vi säger gärna också bara att det är forecasting då. Men det är inte bara det. Det är också det är också ett gränspunkt. Mot marknadsavdelning. Sorg. Och gärna kund också. Okej. Okay. Så den modulen dere ser her nå, demand management, den har i tillegg til å lage prognoser,
på aggregert nivå, så skal den også være et grensepunkt mot markedssalg avdelingene i en bedrift, som er på en måte andre avdelinger, sant? Det er jo ikke logistikk, det er ikke produksjonsavdeling, det er, sant? Det er salgsavdeling. Og det er åpenbart at vi må jo ha en slags kommunikasjon her, sant? For hvis Coca-Cola nå bestemmer seg, markedsavdelingen bestemmer seg for å kjøre en himla stor kampanje, så er det veldig smart at produksjonen vet om det, sant? For da eksploderer jo produksjonen av cola, for eksempel, hvis det er det de da lager en kampanje for. Så det er åpenbart at dette her er et grensepunkt ut mot, markedssalgavdelingen. Men i tillegg så er det også kundene der det er mulig. Coca-Cola har ikke det, sant? Coca-Cola snakker ikke til hver enkelt kunde og spør når har du tenkt å kjøpe cola. Men i andre tilfeller så er det viktig. I situasjoner hvor du er større produkt, sant, og du har spesifikke selgere hele tiden, så er det ofte sånn at vi kan prøve å snakke med kunden og spørre han det, hva du kommer til å trenge i løpet av neste måned. Sant? Har du litt hint til oss, eller? Har du prognoser som du kan gi oss? Da kommer vi inn under et annet begrep som dere kommer til å lære i andre fag. Det kalles supply chain management. La oss nå si at vi snakker til en bedrift som er i samme verdikjeden vår. Ikke sant? Da betyr det i prinsippet at vi samarbeider for ett og samme mål, sant? Nemlig konsernet som eier mange bedrifter, men vi er på en måte søsterbedrifter, sant? Og vi utgjør et ledd i en verdikjede. Da blir den modulen her veldig, veldig viktig, for at da har vi et tettere samarbeid, sant? Jeg ønsker faktisk å, ikke bare at jeg ønsker, men jeg skal vite hva min kunde skal ha. Og min kunde kan være en ny produksjonsbedrift som foredler et produkt enda videre. Et godt eksempel på dette er Hustad Marmor. Og konsernet som eier Hustad Marmor, som heter Omia. Hustad Marmor og Omia er en av de bedriftene som vi ønsker å skal følge kurset en del. Fordi at det har veldig mye aspekter i seg. Og Hustad Marmor leverer flytende slurry til store lager i Europa. En 5-6 større lager. Disse lagrene leverer til sluttkunden, som er gjerne papirmølla. For det produktet her er det som, hvis dere har dere noen gang prøvd å fyre opp et sånt damemagasinblad i peisen, det funker ikke bra, sant? Det brinner ikke, har dere lagt merke til det? Sånne tjukke, harde moteblader, eller de brinner ikke, og det er fordi at i det som gjør at det blir stivt, så finnes det mineraler, det er marmor der, rett og slett, og det kommer ifra Hustad Marmor. Det er for at du skal få den litt stive fasongen på papiret, sant? Har de disse papirene der også, men det er ekstra synlig da i disse magasinene deres. Ja, jeg har dem med. Så sluttkunden her er papirmøller. Det er dem som lager papir, hogger ved, eller hogger trær, lager papir, blander slørren i det der, og til slutt så får du papir. Kjenner ikke hele prosessen her. Men det er sluttkunden. Men er det kunden til Hustad Marmor? Nei, det er det ikke. Kunden til Hustad Marmor, det er disse store lagrene som ligger rundt omkring. Så det er kunden til Hustad Marmor, det er Omia selv. Så her er jo et åpenbart samarbeid mellom Hustad Marmor og hovedlagrene til Omia.
Vad som sker efter där, det har inte Husamalmo något med. Då är det Omia som sänder det här vidare till de olika slutkunderna, sant? Så vi ser på en värdekedja. Väl, ett av de stora problemen i Husamalmo som vi jobbar med var det här med att förstå efterfrågan. För att det vi måste pröva förstå är hur vår egen kunde, alltså ägaren vår, hur han tar ut från de stora lagren. Okay? Och det var relativt sporadiskt. Det såg som det här ut. Har inte chans att skönja det. Väldigt vanskligt att säga si nu om hur mycket kommer till att gå ut av dessa lagren nästa månad. Och det kan man ju tänka är lite rart, inte sant? För att vi är ju de är ju ägaren vår. Så vi borde ju vara i stånd till att kommunicera. De borde ju vara i stånd till att fortälla oss, ja ja, ge oss nå för Guds skull planen någonstans då. Så vet vi ju. Då vet vi ju allt. Då vet vi ju nøyaktig hur mycket som försvinner och vi trenger ju prognostisera i hela tatt. Typiskt exempel på den modulen här, problemställning, sant? Det är faktiskt inte så enkelt. Forskjellige datasystemer, ikke sant? Etter, dette her var jo tilbake igjen i 2003, så for records, så har de gjort store forbedringer der siden høyskolen ble med i dette prosjektet der fra 2001. Så i dag er det mye bedre, så ikke skal si noe feil. Men tilbake igjen i 2003 så var dette her forskjellige datasystemer, snakka inte med varandra, ikke sant? Och det för oss så var det som just another customer. Så kommer det där supply chain management begreppet som är relativt nytt. Vi måste börja snacka sammen. Och det som är intressant då att när vi började se på slutkunden. När vi började se på slutkunden, alltså papirmullan, så fungerar det nästan som oljebranschen. For Guds skyld, ikke stopp den mølla. Produksjonen kan ikke stoppe, det koster vanvittige kroner. Sant? Samme som en oljeplattform stopper, koster jo enormt med penger. Sant? Samme er det med papirmøllene, der man bare er nødt til å traske, for det er et gigantiske anlegg. Sant? Ser ut som sånne atomverkaktige ting. Så hvis man ser på hvordan de bruker slørren, nesten konstant, nesten ikke variasjon, de kjører i et jevnt tempo, bruker jevnt hele tiden, men for Husamalmo som måtte forholde seg til Omia, så var det et helt kaos. Så der var det typisk et hopp imellom der, et ledd imellom verdikjedene, hvor informasjon forsvant, og vi satt igjen bare med et virvar av hvordan lagret tømmes. Det är då också ett uppgave till demand management är nettopp att förhålla sig till kunder, till din egen salgsavdelning och sörja för att ting att information kommer till rätta, inte sant? Okej, vi kan ta paus där. Så börjar vi på igen 10 på halv, okej? Kvarter.